Kjole opp alle sammen og hjertelig velkommen tilbake til Go Home Dinosaurs. Hva? Oi, vi starter rett på en sværing der. Ok, det er farlig da. Da tar vi og putter ut litt av sånn her da. Å, se, jeg kunne trykke så fort på det. Hvordan går dette da? Ikke kjempebra foreløpig, kan man si, med trygghet. Jeg tror vi bare plasserer en teleporter der, jeg, for å være på den sikre siden. For å si det sånn. Se alle de smårollingene også da, hvordan skal jeg klare det her da? Jeg må stå og skyte med han der også, det glemte jeg. Whoopsie daisy! Der er han nede i hvert fall. Så tar du de der, med den der AOE-greia. Åh, det er så deilig! Jeg liker dette hvor du vil spille her altså! Jeg har lyst til å prøve å spille det ferdig egentlig, jeg synes det hadde vært artig. Skal vi se her nå, når vi seks... vi må spare til en komet nå, vi må ha en kokosnøtt til. Så er vi Gucci, sånn heter. Så blir den sendt tilbake, gjør den ikke det? Ja da, bra. Oi, oi, oi. Oi, sånn, nei, men nå blokkerer jeg jo veldig mye her da. Skal vi se om den får jobben gjort da. Å, jeg tror jeg burde hatt noe slow her, ja. Oi, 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 oi. Å, hjelpes meg, det ser seriøst ut, ass. Ok, vi nærmer oss slutten nå. Å, det... Det her, jeg vet ikke om teleporteren gjør nok for oss. Vi har... Ok. Åh, hjelp. Ok, hvis vi får en til... Åh, han gikk gjennom! Ah! Ja, det er en evighet siden vi har klart det uten å miste en eneste biff uansett, så det får bare være. Vi kom igjennom. Ja, det gikk nesten perfekt. Så det er digg. Og vi prøver neste map. Jeg tror jeg har en slags plan, men det gjenstår jo å se da. Vi står i hvert fall her, klare for å daske løs med en gang. Og det er den der, vet du, den liker ikke jeg. Liker ikke den luringen der. Jeg har litt lyst til å gå rett på komet her, ja, men... Siden jeg har disse snøballene til å redde meg. Der begynner den å løpe. Det er ikke noe problem, dette skal vi klare. Kom igjen, ta den. Den tas ned. Den ble tatt ned, det er bra. Og vi har nok til den første kometen, og den plasseres der. Der er den tatt ned, bra jobba, kompis. Så, sånn ja. Så deilig! Elsker en tidlig komet. Det koster litt å få ut den kometen tidlig, men det er verdt det ser ut som. Fy søren, det nailet vi skikkelig. Tre biffer på fatet. Jeg bare brukte banen, ikke sant? Brukte banen riktig, det er det det handler om. Da går det så bra, vet du. Hurra. Så vi prøver på denne banen da. Neste bane, kan vi klare? Det er ikke godt å si det. Jagge meg. Jeg plukket opp alle de i hvert fall. Oi, den der er jo en trøbbelmaker, kan du si. Hjelpes meg. Så slår du litt grann på den, det går fint. Når den kommer hit nå, så tar du den rett ut. Kom igjen. Ja da, det skal gå greit det her. Jeg liker ikke de smårollingene der, ass. Nei. Oi, sånn, der ryker det en biff. Ai. Det var nesten en ikke røyk, vet du. Au. Oi, her burde vi hatt noe mer krutt, for å si det sånn. Den tåler en sånn, vet du. Ok, kom igjen, så her trenger vi å slow litt, da. Der, ja. Da snakker vi business. Kom igjen! What? Jeg tror jeg har tatt feil tårn! Nå har jeg fått ut litt mer forskjellige typer tårn. Det kan se ut til at det går litt bedre nå. Kometene treffer mange av gangen. Men jeg har mistet to stakes da. Men vet du hva? Her er vi fornøyd så lenge vi kommer oss videre til neste bane. Det er liksom målet her. Det må være greit. Nå kommer en Dinosplosion. Nå får vi se da. Hva de har å rytte med. Vet du hva? Det var så mange at jeg gjør sånn der. Sånn. Da skal de. Se, jeg treffer aldri med en gang. Det er veldig digg. Det er effektivt! Oi, det gikk bra til slutten der.
på slutten der. Til slutten på slutten, samme det vel, skjønner hva jeg mener du, Jørgen? Jeg har valgt noen greier, altså prøve noen greier her. Forhåpentligvis går det bra, jeg vet ikke. Vi må få fjernet veldig mye steiner her den gangen her da. Ok. En liten sånn smårolling, han skal vi klare å takle. Nå kommer det masse smårollinger. Når skal jeg få tid til å... herregud. Det var problematisk. Når får jeg tid til å putte ut noe greier da? Ok, men det er ganske lang vei rundt der. Vet du hva? Jeg putter ut den der. Sånn. Det hjelper litt. Sånn, så tar jeg meg tid til å... ta litt grann sånn stein. Der ble den lille smårollingen tatt ut. Det er bra. Så må vi fjerne litt triceratops. Det vi har ut nå. Ja, det her er ikke bare, ass. Nå vil jeg ha ut en komet, egentlig, ass. Ok, får vi rekke det her, da? Nei, stopp! Nei. Ai. Det her har jo ikke lett, da. Ikke verdens beste plassering av meteor, det greiene her, men vi får se om du får jobben gjort, da. Det er en som tar de som kommer seg litt for langt bare. Det er jo en bra ting det, for ta de steinene her da. Ja, det virker som at jeg har ganske god kontroll nå, men nå kommer det en Dinosplosion. Det er da det blir spennende å se om jeg har noe å fare med her. Vet du hva? Vi vil ta de tre steinene her, sånn at jeg kan plassere ut en velplassert is. Istårn da, ikke krem. Sånn! Yada baby! Det er en explosion incoming, det er greit. Jeg tror jeg skal være klar for det. Jeg er snart virvelvinden. Ja, det var ikke det verdens verste den explosion da. Kom igjen. Dette tar du, kommetoren. Treffer alle der på en gang nå, det er helt fantastisk. Oi, så effektivt. Freeze og strøm ved siden av kommetoren, ass. Det er ikke noe kødd. Se her, ja, baby! Vi klarte det, vi! Skal vi se på dette, da, om vi klarer et lite map til for i dag? Ja, da, baby... Se der, ja. En liten triceratops. Jeg er ikke redd for det. Jeg er ikke redd for det, nei. Nei. Dette går så bra at... Stell deg der. Dask dem ut. Åh, det var nesten jeg fikk steken. Det var digg at den ikke gjorde det. Joho! Jeg har en snøball der jeg kunne brukt også da, hvis jeg var litt redd. Men så redd var ikke jeg, for å si det sånn. Nå derimot er jeg litt mer redd. Da, der klinker vi til. Oi, hjelpes meg da. Skal ikke du... Hva hules du? Hvorfor tok ikke kometen ute der? Det var forferdelig irriterende. Stopp der da. Nå kommer det Dinosplosion, ja. Det var litt tidlig, synes jeg. Vent. Så der, ja. Så kan dere rulle litt mer tilbake, dere. Deilig, da. Her kan dere begynne å bli litt sakkende, synes jeg. Sånn. Ja. Fikk ikke så mye kokosnøtter, synes jeg. Der gikk dere ut alle sammen. Ikke bare å være dinosaur når du skal prøve å stjele mat fra meg. Nei, det er bare å drite i. For å si det mildt. Og sånn. Ups. Ja, men det står klart til å slå. Ta den der, du. Sånn. Stopp! Loves dem! Vi får alt for lite. Oi, det her kan ikke gå bra. Ok, kom igjen nå. Sakker du dem litt ned her? Her skulle jeg egentlig ha mer... Oi, hjelpes meg. Her skulle jeg egentlig ha mer... tårn.
Å, hjelpes meg! Åh! Da gikk det heldigvis langt bak. Å, hjelp, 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 hjelp. Ok, nå er vi helt på slutten. Nå må vi bare klare det, så jeg tar på den der. Kom igjen. Boom. Mine hjelpere, ta dem. Oi, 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 oi. Det var... Der gjorde vi noe feil, da. Men vi kom oss gjennom, og nå begynner vi å komme ganske langt, ass, på andre verden her. Jeg vet ikke hvor mange verden det er. Vi får se det, fordi jeg tror bare jeg sitter og spiller ferdig dette spillet her uansett. Ja, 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 ja. Ok. Ha det bra.